Nå må øke innsatsen og skåre noen mål her. Det er et av lagene, jeg vet ikke om det er edru eller ikke, men de har vært klart å legge en keeperbokse og noe drakt i feil bag. Så hvis noen kan se i en av bagene sine som tilhører laget, om dere har fått en svart, lagt i en svart bag, se om dere har en bokse og en keeperdrakt for mye. Hvis dere da leverer den her hos...